Ja, det blir veldig, veldig gøy. Bra, bra! Jeg tror vi kjenner kompisen å gjøre det, så det måtte jeg. Nå er vi på vei til videregående skoler i Oslo, og vi skal se om vi kanskje får snakke med den kommende russen. Nå er jeg på Ullern videregående skole, og jeg skal sjekke tempen på videregående elever her inne. Hvor gira er de på russen? Bli med! Gleder du deg til russen? Ja! Ja, jeg gleder meg så på. Ja! Ja, absolutt. Ja, du gjør. Ja, det gjør jeg. Ja. Ja. Selvfølgelig gleder jeg meg til russetiden. Hvis det er én ting du kunne tatt med på et landskjøp, hva ville du tatt med da? Det er mat. Det er viktigste. Tannbørste? Ja, kanskje det også. Det. Vennene mine? Campingstol. Campingstol. Campingstol, ja. Flaske vodka. En varm jakke. Barkas. Øl. Ja, alkohol. Jeg ville sikkert bare tatt med sånn musik egentlig. Alle vennene. Hvis drømmeartisten din ville komme på et landstreff, hvem hadde det vært? Travis. Travis Scott. Kanskje Kamel. Det tror jeg ville vært bra. El Papi? Kanskje Dr. Disco? Dave. Jeg hadde tatt Dave. Dave. Godt spørsmål, ass. Noe ordentlig sånn klikk. Sånn ordentlig sånn drøm, så er det Travis Scott, liksom. Da var det en klikk helt i rynken. Ja, veldig enig med Travis Scott. Han stoppskirubygge, jeg kan det. Det ville vært Steve Aoki. Det hadde vært stoppskirubygge. Stoppskirubygge? Yes. Yeah. Måtte det blitt meg med en guy tics. Drikk med omhud. Drift er drittrix. Spill opp låten vår. Og så, ja, bredd. Ja. Og så må du...